I dag skal du få se hvordan du kan ta klipp og lim I Word og Office 365 til et helt nytt nivå som du kanskje ikke visste var mulig. Så gå ikke glipp av dette trikset, følg med! Hei og velkommen til en nytt fredagstips. De fleste av oss bruker klipp og limfunksjonen I Word og Office 365 til daglig når vi jobber med tekst og bilder. Klipp og limfunksjonen den så bra og så tidsbesparende at du nesten ikke tenker over at den der. Du bare bruker den. Ctrl-C, Ctrl-V. Men visste du at bak denne nesten usynlige knappen I Word skjuler det seg en funksjon som gjør klipp og lim enda smartere og mer effektiv for deg å bruke. I dette tipset skal du derfor få se hvordan du kan aktivere og bruke utklippstavlen I Word. Det enkelt, bare se her. Du kan starte med å åpne Word. Det første du skal gjøre å aktivere selve utklippstavlen. Du finner den her godt gjemt og nesten usynlig på menyen. Alt du trenger å gjøre for å aktivere den å klikke på den slik som dette. Og som du kan se her åpner utklippstavlen seg og klar til bruk. Denne utklippstavlen tom, så la oss fylle den opp med litt innhold. Jeg starter med å kopiere ut litt tekst. Her henter jeg litt tekst fra nettsidene om Microsoft 365. I det jeg kopierer teksten kan du se at den havner inn I utklippstavlen I Word. Nå kan du sette inn teksten I Word-dokumentet ditt ved å trykke lim inn. I neste klipp tar jeg et bilde fra samme nettsted og limer det inn I dokumentet. I neste eksempel har jeg hoppet inn I PowerPoint. Her har jeg laget en illustrasjon som jeg trenger til Word-dokumentet mitt. Du kan kopiere det ut som vanlig med Ctrl-C, og det vil dukke opp I utklippstavlen. Legg merke til det lille ikonet her på venstresiden på utklippstavlen. Det viser hvor utklippet kommer fra. Her kan du tydelig se PowerPoint-ikonet på illustrasjonen og nett-ikonet på teksten som vi tok fra nettsiden om Microsoft 365. Utklippstavlen finner du ikke bare I Word, men også I de andre Office-programmene som PowerPoint og Excel. Og som du kan se kan du fint kopiere en tekst fra Word inn I PowerPoint ved hjelp av utklippstavlen. Slik som dette. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår, eller gå inn på bloggen vår. Vi ses I en annen video.